De vet at årets lengste natt venter. Blant dem er det en som blir kallet kongen av Jotunheimen rundt. Han har vunnet 4 ganger, og nå vil han ta rekordtida. Den er jo på 12.57, så det er vel dette målet. Umiddelbart etter start venter oppfarten til Filefjell, den første av 3 fjelloverganger i løypa. Og den er akkurat det de beste av syklisterne trenger for å bli varme. Ja, de snakker om at det er på Lom det begynner. Jeg har aldri kjørt det før, så vi får se. Okay. God tur videre. Takk. Etter ca. 4 timer og 14 mil er de ventet på Fagernes. Dette er siste pålagte stopp. Herifra kjører hver mann for seg selv. Det blir sikkert tungt når du kommer bort til Bøytestølen. For da blir bakken å virke. Så da kan jo tenkes at det blir spredning. De som har litt å kjøre med, nå regner med å kjøre på litt, så får vi se om dette var etter hvert. Hvordan er det med formen nå da? Er du like pigg enda? Ja, det stiger bare enda. Så det kjennes veldig bra. Med Kong Gilberg i tet nærmer de seg Bitihorn og fjellovergang nummer 2. Nå skal gutta skiljes fra dem. Klokka er 5 om morgenen. Fjellet og natta har redusert tetgruppa til de 7 beste. Beina verker, kroppene skriker etter væske, og Norges høyeste fjellovergang, Sognefjellet, venter. Kompiskjøringa er over. Nå skal feltet sprenges. På Mørnes først. Får vi se om det er meg og Harald etterpå. Men forspranget er heller ikke lenge. Som ventet er Gilberg rast i ryggen på utbryteren. Kongen har tilsynelatende full kontroll. Med på lasset er en nykomling. Ingen vet ennå hva den bråkjekker har å by på. Vi blir jo veldig distrahert av at det er så flott vær, da. Flott utsikt. Noen få kilometer etter skjer det utenkelige. Kong Gilberg har abdisert. Kom opp en chargé, og han var utrolig sterk. Han bare så pigg ut at det var bare helt fantastisk. Ja, er det vondt å se samboeren sin slik? Jeg får vondt i hjertet. Nå må vi kjøre. Ryktet sprer seg blant medsyklister og følgebiler. Nykomlingen sykler som et overmenneske. Han dreg ifra andre mann med 2 minutter på vei opp Sognefjellet. På nedturen kaster Skjærstad alle hemninger. Ligger han i 100 km i timen på en veg han aldri har kjørt på før. Galmannskjøringa øker forspranget med ytterligere 2 minutter. Og 7 mil før mål er løpet i realiteten avgjort. Ved målpassering er den gamle rekorden knust med 11 minutter. Det var det! Gratulerer! Takk! Jeg knuste dem faktisk. Det gjorde jeg. Jeg var helt soleklart den sterkeste oppfjellet. Du hadde 100 km i timen nedover på en vei du aldri hadde kjørt før. Hadde jeg det? Ja, ja. Det håper jeg kona ikke vet for mye om.